Og så spiller Jonas Grønne nettospillkamp mot Sogndal. Hva synes du om kampen? Nei, vi kommer dårlig i gang. De får satt trykk på oss og satt noen sjanser. Og vi kommer egentlig... det blir spillet litt på deres premisser første halvtimen spesielt. Så får vi rote den litt ned i andre omgang og gir det et skikkelig forsøk. Men får ikke ball inn, og så får de en undervendig helt på slutten. Men alt i alt, så da vinner vi som det har fortjent i dag. Og vi er veldig skuffet, selvfølgelig. Det gjenstår to kamper, eventuelt en kvalik i sesongen. Hva tenker du om det? Vi har fokus på å vinne de to siste, så får vi se hvor langt det tar oss. Nå har vi satt oss i en situasjon der vi har hele veien hatt alt i våre egne hender. Nå kan det godt hende at vi trenger litt hjelp, men Mjøndal og Viking skal møtes neste runde. Så på ingen måte så har skipet vårt sunket helt ennå. Vi skal vinne de to siste, så får vi se hvor langt det tar oss. Så vi får være forberedt på det som kommer. Det ble jo spilt en spennende kamp i Bergen i dag. Tenker du noe om den? Jeg håper Brann vinner. Jeg har hørt rykter om at det ikke går så veldig bra, men jeg har ikke fått oppdatert mye enda. Men heia Brann! Da var jeg Gunnar, så takk skal du ha, så lykke til videre. Takk for det.